Hallo sammen, og velkommen til en ny episode av Jason FC. I dag så blir det den første rewards-videoen på Road to Glory, og vi har da en uke med et team of the week som ikke det aller beste, men jeg satser likevel på at vi kan få noen gode. Vi har da for eksempel Dybala, han er selvfølgelig veldig god, Gomez er god. I dag som vi filmer dette her, så er det torsdag, og jeg tror da denne videoen kommer til å komme litt senere, for at dere kommer sannsynligvis til å se den her. Ja, jeg vet ikke når, men det blir nok litt sent, så det blir i hvert fall i neste uke, når da nye rewards har kommet. Uansett, håper dere er spent på rewards da. Husk å abonner hvis dere liker denne serien og kanalen. Gjerne legg en like, så legger jeg ut enda flere videoer når det er for tid. Ok, så akkurat nå så har da bare Division Rivals rewards har kommet, og ikke for Champions rewards da, for de kommer da litt senere. Men først og alt, det er veldig mange som har lurt på hvordan jeg spiller in-game, så jeg tenker da å vise dere noen custom tactics. Fordi denne helgen så spilte jeg da med det samme laget som dere har sett tidligere, og det ser da sånn her ut. Vi har da en ganske solid backrekke, vi har da en solid midtbane og angrep for prisen, og jeg kommer da til å vise dere hvordan jeg spiller in-game. Så vi har da litt forskjellige gameplans. Jeg tror de kommer til å endre på det ultra-offensive, men her har vi i hvert fall utgangstaktiksa og formasjonene, så vi startet først med gameplansa, og press ved dårlig berøring, og presset balltap har jeg eksperimentert med, men jeg har da funnet ut at det ikke vil være like aggressiv som det jeg har vært i starten av FIFA, for det gjør da at, sånn her, at jeg får veldig mye rom da, og kontringer imot, og bakrom og pace, det er da, ja, viktig å defende seg bra mot, så derfor så kjører jeg på med en ganske lav dybde, og bredden, den vil jeg heller ikke ha så veldig brei da, og det har jeg også eksperimentert med, ikke så alt for mye, men uansett så liker jeg da å spille med 5 på bredde og 3 på dybde, og det er det jeg føler er best så langt i hvert fall. Det kan være at jeg har gjort endringer, men når dere ser denne videoen så har jeg sannsynligvis, ja, mulig at jeg spiller med samme defensiv stil i forsvarstaktiksa, men det er også mulig at jeg beholdt det, for at denne helgen funket i hvert fall, og ja, vi går da videre til offensivt. Her har jeg prøvd med rask oppbygging, men jeg føler at det er veldig mange dropback, og det er vanskelig å bryte ned motstanderen, så jeg kjører bare på med balansert, kombinert med sånn midt på spillere i boksen og bredde. Har da også spilt med sånn her, men da får jeg veldig mange kontringer imot, og hvis jeg setter den her for lavt, så funker rett og slett ikke. Så jeg har da eksperimentert litt, som sagt, med forskjellige gameplans, og dette her er da, som sagt, utgangsformasjonen. Hvordan jeg spiller? Jo, dere kan da egentlig bare se på de gameplay-videoene, men vi går da videre, og utgangsformasjonen, det er da 4-2-3-1, som da føler jeg er kanskje den beste formasjonen i år. Det er veldig mange som spiller med 3-5-2, men det er mest når det gjelder å kontre når du ligger under. Så tactics-a, her har vi da instruksa, som er ja, ganske så standard egentlig. Jeg har vist dere det før også. Balanserte bekka, avskjær passningsmulighet til å holde igjen dekk midten på def-midten, og så har vi da en som går litt mer offensivt, som er Wijnaldum. Rodrigo kom der bak og ligger igjen i angrep. Og så har vi bekka der jeg har prøvd forskjellig egentlig. Jeg har da også hatt litt mer offensiv bekka, men det er da en egen instruksjon du kan gjøre i kamp da. En sånn taktikk når du, ja, vil presse mer. Så derfor så har jeg bare bekka på balansert. Har også hatt de på å holde igjen under angrep, men jeg føler at bekka i år fungerer ganske bra offensivt også. Så hvis man har gode bekka, så er det bare å ha dem på balansert, for da bidrar jeg både offensivt og defensivt da. Vi går da videre til neste gameplan, som da er 4-3-2, som ikke har brukt så veldig mye, men dere ser da at de har da samme taktikker egentlig, og så kjører jeg på med noe jeg bare har eksperimentert med egentlig. Har spilt noen 4 Rivals-kamper med det, byttet til denne formasjonen i sånn 3 weakling-kamper, men dere kan da kjapt se over instruksjonen her. Jeg er da veldig mye på balansert, det eneste som endrer det er da begge def-midtene og spissene da. Vi har da en gameplan for offensivt også, konstant press, rask oppbygging, har da egentlig ikke funket så veldig bra. Jeg tror de kommer til å sette som en 3-5-2-formasjon, så det kommer nok sannsynligvis i neste weekly recap, for da kommer inn nok sannsynligvis til å spille en del kamper med 3-5-2, i hvert fall når det ligger under. Tenker vi kan se på litt spillestatistikk, og dette her er mye endret når dere ser denne videoen, for at jeg vet at den kommer sent, men akkurat nå så har jeg spilt 37 kamper, 30 mål, 23 assist på Bruno Fernandes. Fantastisk spiller, Guedes også ganske god, startet litt tregt, men har da
hatt ganske mange gode kamper for meg. Så har Bernardo Silva noen målpoeng han også. Har det funket ganske bra. Jeg ikke veldig fan av vinger som ganske treige. Han da ikke akkurat treig. Med Hunter-kort så blir han da ganske rask. Men uansett så går vi da videre til Rodrigo. Har da en del målpoeng han også. Ikke like mange mål som jeg skulle ønske. Og mye på grunn av den weakfooten hans. Og jeg har da egentlig lyst til å oppgradere spissen, så jeg kommer til å beholde samme neste weekly, men etter det så tror jeg kommer til å endre mye. Vi har da Rodri som har to mål og to assist, det er da defensive. Vi har da Wijnaldum på fem mål og sju assist. Egentlig ganske god spiller, jeg føler Paulinho er litt bedre, så jeg har da brukt han som supersub. Vi har da videre Juri, ett mål og en assist, og er da som sagt en solid back med mye fysisk og overall stats, og kostet bare 850 coins, så for den prisen så er den absolutt solid. Så har vi da Militao, Van Dijk og da Dumfries, som da er veldig, veldig gode. Må da si at Van Dijk er den beste forsvarsspilleren jeg har prøvd i år. Og videre til benken, pleier da å bytte inn i hvert fall Quincy Promes og Paulinho. Har da en del målpoeng på begge, 6 mål og 6 assist på Quincy. Og da en del målpoeng på Paulinho. Så yes, nå en liten stund igjen til Future Champions Awards som kommer. Men jeg tenker da jeg skal gå videre til Division Rivals. Og her så vil jeg egentlig ta Alternative 3. Egentlig fordi at det kommer Icon Swaps i morgen. Nå som dere ser videoen så har det sannsynligvis kommet. Og av den grunn, vi trenger da First Owner spillere. Som da kommer med til forskjellige oppgaver. Og jeg tror da jeg kommer til å velge en tradable av den grunnen da. Vurderer også coins, 34k, kommer godt med det. Men som sagt, altså, en tradable sier da mer pakka. Og jeg føler tradable rewards er litt tynt altså med to megapakka. Jeg rakk ikke å spille mer enn weekly nå. Så jeg fikk ikke mer poeng enn til rank 3 i divisjon 4. Jeg er også veldig nær opprykk til div 3, så jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre, for at jeg vet at det kommer til å komme objektivt som blir tøft å grinde. Kommer til å bli utfordrende, så derfor så har jeg ikke egentlig lyst til å rykke opp til div 3. Men vi får se, uansett så har jeg gjort noen salg her. Jeg har da, ja, dere kan jo se selv, jeg har da tradet med noen spillere. Ja, jeg vet ikke hvor mye jeg har vist dere før, men Rugani 9,8k kjøpte for, ja, sånn 2k, vi har da en Buffon der. Men vi har da uansett 4 megapakker. Jeg kommer til å snakke litt mer om de overgangene i en senere video, som kommer så fort som mulig. Uansett, så starter vi svagt. Det er ikke board engang. Ok. Please, yay. SM, Hamsik, ja. 84 rate da, så det er noen greie spiller, men ikke ideelt. Så jeg fortsetter ikke walkout, det har ikke vært så veldig god pakka, men vi får noe satse på noe bra her. Det er trash. Ikke board engang. Fjatt ikke igjen, ja. Ok, siste 35k. Please, jeg vil ha noe bra nå. Vær så snill. Bare gi meg noe bra. Ikke walkout. Men det er i hvert fall en ny board. Gylfi, kanskje? 83 rate da. Jeg vet ikke ass, det er sikkert en Premier League objective også, men pacen er ikke... Jeg hører at kortet ikke er helt brukelig. Så først og alt, her er da T-Ball Week-et. Vi har da noen greit rate av spillere. Ikke så veldig mange gode egentlig. Men vi har da Dybala som er den jeg har mest lyst på. Ellers så har vi da en brukelig Semedo. Vi har da en Gomez. Bergvin, også spennende kort. Så har vi da noen andre greit rate av, sånn som Marco Verratti og Immobile. Så alt i alt, Timo Duicke er ikke all det beste, men jeg håper jo vi kan få noe bra. Ok, så nå har vi da Future Champions Awards, da er jeg spent på å se hva vi kan få. Avsluttet som sagt på gull 3, med 14 seier og 4 tap, så siden jeg var første weekly league så var jeg greit fornøyd med det. Og jeg får da noen ganske så spennende pakker, og da først Red Informsa. Og vi har det Team of the Week som sagt ikke er av det aller beste, men vi har da som sagt noen gode spillere også. Så først så får vi, ja, det var ikke så mye å skryte av det. Vi får ta vel bare Wesley, tror jeg. Greie stats, First Owner Objective, så jeg vet ikke om vi får bruk for den, men Hunter-kort, så ser det ut som et grei kort da. Ok, please, jeg, gi meg Dybala eller Gomez. Vær så snill, come on. Helt seriøs? Det her er forferdelig. Tror jeg bare tar han i. Egentlig en ganske god back, men er noe brukelig. Så player picks da, absolutt ikke ideelt. Vi får noe sats på gode pakker.
For at så langt så jeg ikke helt fornøyd også. Rivals Rewards var noe ganske så tragiske de, selv om vi tok en tradeboss, men det var nok de beste pakkene, så vi har da tre pakker som gjenstår. Jeg tenker egentlig bare å gå gjennom de raskt. Vi har da 35k først. Kan det være noe bra? Ja, ikke walkout. Please, yay. Argentinsk spiss. Ok, Icardi. 85 rate, altså. Det er nesten walkout. Det er nok ikke det beste. Men det er da nesten 10k, så jeg sier meg greit fornøyd med det. Og kan det være noe annet her da? Det var det så absolutt ikke, nei. Come on, yay. Jeg vil se walkout nå. 35k. Vi kjører på. Kan det være walkout? Ok, det er potensialet. Yes, endelig walkout. Come on, vær snill. Keylor Navas. Ok, ny PSG-spiller. Har en liten verdi, men det er da ikke det beste. Og i hvert fall, når den ikke har det høyeste rated kortet, så jeg tipper 50k kanskje. Kan det være noe annet i pakka også? Det var det ikke, nei. Så ja, vi fikk i hvert fall en walkout. Vi har da en pakke til, så please, jeg, vær så snill. 50k pakke. Come on, walkout. Nei. Ah, det er trash. Ok, brasiliansk venstre mitt. Yes, ok, det er jo ganske hos da. Det er sånn nesten 30k, tror jeg. Har da Dybala som kom ut nå, så derfor så har han noe steg litt i pris. For at veldig mange bruker en, for å linke opp med Dybala og Gomez da. Veldig mange Serie A-spillere, så ikke noe annet greit i pakka, men jeg kan jo sjekke verdien på den her. Jeg har en SPC ute som trenger Liverpool-spillere, så ja, 3k i hvert fall. Og verdien på Costa, og så det er faktisk nesten 30k, så det er absolutt innenfor, altså. Så yes, det var da de første rewardsa på Road to Glory for året, og jeg håper da dere ser frem til neste uke, for da kommer jeg også til å åpne rewards. Håper dere likte denne videoen, legg gjerne en like, kommenter, og snakker vi senere. Ha det bra.